Solveig. Hæ? Hva skal du? Jeg skal spille Pokémon Go med Martha. Hei, Johan. Hallo. Fordi må bytte Pokémon-kort? Ja. Mamma! Ja? Kan jeg bytte Pokémon-kort med Jakob? Har du gjort leksa da? Nei, men jeg gjør det etterpå. Johan? Ja? Du vet at det er litt bedre kort enn deg? Nei. Jo! Nei, for se her. Jeg har han der i mega ko også. Æsj! Nei. Hva er det? Det er bare 100 av oss, og det er 300. Dette kortet er en allerede kort, for det vet jeg. Nei. For dette er Rayquaza. Jeg hater Rayquaza, men det er mye. Men da får Rayquazaen din. Ja, men da må jeg få alle dine kort. Johan, ja? Har Solveig fått telefon? Ja, og hun er faktisk level 21. Bare level 21? Level 21 er kjempelite. Jeg er level 100. Nei, du er bare level 30, bæsj. Nei, jeg bare tuller at du er level 1. Jeg gidder ikke å leke med deg, Johan, når du sier sånn. Greit, for jeg vil heller spille Pokémon med storsøsteren min.